backset 540 med shifty, backset shifty, dritkult triks, jeg digger det sykt. Det man gjør er å gå for en backset 5. Du trenger ikke å grabbe, for da er det mye kulere. Og akkurat i det du kommer rundt på 360, så kaster du beina i den retningen du roterer, men du holder igjen kroppen, og så spotter du da landingen motsatt retning. Og det er det som gjør trikset så fett. Fordi det er et fett triks, siden jeg gjør det. Og ingen gjør det så kult som meg.